Hei og velkommen til en ny episode Merete monologer. Jeg heter Merete Brasbergå og jobber som norsklærer ved Kristiansund videregående skole. Jeg lager videoer om forskjellige ting som knyttet til norskfaget, og blant annet gjør det som lærerspesialist. Jeg med i noe som heter Ungdommens kritikerpris, det vil si det klassen min som jury. Jeg har laget en egen video som forteller hva det og nå lager jeg en rekke med små omtaler av de bøkene som nominert for i år. Jeg har nå lest Mine venner av Monica Isakstuen, den boka her. Og jeg vil prøve å fortelle litt om hvordan jeg opplevde den. Og ja, det blir ikke noe direkte anmeldelse, kanskje, men mer som en liten omtale, uten å si alt. Som titlen jo er ganske tydelig på, da, så handler det om vennskap. Men det kunne kanskje hett mine venner i anførselstegn, fordi vennskapet her blir satt på en veldig stor prøve. Og det handler ikke om sånne koselige vennskap nødvendigvis. Hva som egentlig skjer i handlingen her er jo ikke så mye. Altså, handlingen er vel bare at det ei dame, 40 år, som på en måte slår opp med venninna si. Eller venninna slår opp med hun. Et veldig sånn tett vennskap, fordi den venninna, vi har ikke noen navn på noen her, det blir mye sånn jeg eller hun, eller ja, litt forvirrende, men venninna har hele tiden drivet og gitt gode råd i forhold til om hun skal dra fra mannen sin eller ikke, og nå har venninna finnet ut at hun må gjøre det. Og når hun da ikke vil gjøre det, så ryker det da rammer liksom for det vennskapet, og det er en veldig stor sorg for jeg-personen. Som da har bursdag, og det er jo det som er den ytre rammen da, hun har bursdag, og hun sender ut noen meldinger og prøver liksom å... Hun har jo egentlig mange venner, eller ja, hun kaller de venner, og så får hun ikke noe svar, hun lurer litt på det, kanskje skal jeg si det, jeg må si det, det er et overraskelsesselskap. Så hun kommer hjem da og er ganske sånn nedfor, og så står de der alle, og det er veldig mange, eller i hvert fall får vi følelsen at det er veldig, veldig mange, og alt for mange til den lille leiligheten. Og det blir en slags antiklimaks da, i stedet for det som skulle være bra. Og hva skal jeg si? Resten er rett og slett taler i den bursdagen. Og stemningen er vel ikke helt på topp, og den går vel heller ikke oppover, for å si det sånn. På et visst tidspunkt må alle på do, fordi det er jo det eneste sted man kan liksom rømme fra. Litt sånn, skal jeg si, ja. Litt pinlig, men så er det at alle vil også ha mat. Det er også noe veldig morsomme. Altså, den boka her er morsom, det må jeg bare si. Den er morsom og ganske slem, ganske ærlig, og overdriver veldig mye. Jeg må si at det var litt vanskelig å sortere tankene mine etter å ha lest den her, fordi den har en sånn utrolig lite trøkk og energi. Det første du leser, det er jo en sånn fantasi om hva hun skal gjøre med den venninna, fordi hun var rasende på henne. En sånn voldsfantasi som er helt som en sånn actionfilm, og så sier hun nei, eller forresten jeg vil heller gjøre, og så kommer det flere sånne. Og liksom du er inne i en sånn virvel av tanker og tanker som går en vei, nei forresten ikke, eller sånn, og så sånn. Så jeg har nesten slukt boka, fordi hvis man skal være med liksom i det tempo her, så det er jo ikke punktum noe særlig mange steder. Er det et eneste punktum her? Nei, det er bare en endeløs flom av bebreidelser, karakteristikker, og ja. Men det som det er da, det er jo også at i alle disse her litt sånn overdrivet talene også, som kommer etter hvert i selskapet, så kommer det jo fram mye som vi kan kjenne oss igjen i, som kanskje ikke er, kanskje vi skjems litt, eller liksom for, hva er et vennskap? Og hva kan man forvente av et vennskap? Det som står her er at da hun ble venn med denne navnløse personen, så skjønte hun vel kanskje at dette her var som en heltidsstilling, uten stillingsbeskrivelse. Så hun gikk jo kanskje inn i det med en slags følelse at dette her var kanskje ikke så lurt, fordi det er et invaderende vennskap. Men så får vi også høre stemmene til alle disse andre, som uttaler seg om forskjellige ting. Det er litt sånn stilisert, fordi du har jeg-personen, og så når vi kommer til selskapet, så er selskapet det de snakker som en sånn teatersport, hvor du snakker i munnen, ikke munnen for andre, men i kor, så du står alle med store bokstaver. Og
det oppleves jo også litt sånn litt rart da, når du leser og sånn. Og disse alle mener jo ikke nødvendigvis det samme heller, og det hører vi jo etter hvert i selskapet, så er det jo mange enkeltpersoner som tar ord, og jeg var litt forvirret med en gang da, men det er jo blant annet en av de første, er det en som er fortrengt, en som glatter over, en som kanskje kjenner seg igjen, en å snakke hår med, en som forsøker å ta litt ansvar, en som vil være den eneste, en som kan teorien, og en som har vært titlen sin, og så videre. En som føler seg dum, en som sier det som det er, en som forsøker å gi fra seg ansvaret, en enkel sjel som gjør narr av maten der, veldig morsomt, og en som føler seg avvist, og så videre. Og en som elsker fellesskapet. For det er jo et slags fellesskap. Og noe av det som også er utgangspunktet for dette vennskapet. Nå kommer momentene mine hulter i bulter her, hører jeg, men noe av det som er utgangspunktet for det vennskapet var et slags fellesforakt. Og i tillegg til å være et litt artig bokstavrim, så er jo det kanskje litt sånn overdrivet, men artig. Altså disse to damene har sittet her og latterliggjort og baksnakket alle andre og koset seg med det, men når de da ikke kunne det lenger, så hadde de liksom ikke noe mer å bygge på. Det er jo... jeg vet ikke om det er et kvinneunivers. Jeg skal jo lese denne boka med mange gutter. Altså, det er klassen min som er 18 år, og dere ser på, håper jeg så, en jente og 7 gutter. Og hva vil de guttene tenke når de er inne her? Er det sånn i guttefellesskap også? Men det er jo overdrivet da, men som sagt, hun setter fingeren på mye som er verdt å lese. Men altså, her er det er nesten som et slags skuespill da, siden det er replikker, det er alle liksom, og så er det den personen, og så, det her blir forresten også laget til å holde på og skal bli på Riksteatret, så det hadde jo vært litt morsomt å se. Men så har vi også en del tekst i kursiv, og der er det jo hun-jeg-personen som forteller, og vi får jo hennes historie litt, og litt om faren, og litt om at hun egentlig er usikker. Hun driver og gir sånne kontrabeskjeder. Hun bestemmer seg for noe, lanserer tanken, og så skjønner hun på de rundt at nei, det var kanskje ikke så lurt, og så sier hun, nei, forresten, jeg skal ikke likevel. Men da faller hun liksom i de andres øyne, fordi man må jo stå for de valgene man tar, og det der blir en sånn vanskelig sak. Så usikkerhet er jo kanskje like mye et tema her, og mange av de stemmene også snakker jo om dette her, hvor vanskelig det er å ikke være en kameleon da, hvor vanskelig det er å liksom finne den tryggheten, og det å ha balansen i et vennskap også, hvem som er sjef og ikke. Jeg må se i notatene mine. Det er jo på mange måter en litt sånn uvanlig bok i oppsettet. Det er en uvanlig bok, kanskje ved at det er morsomt, for veldig mange samtidsromaner er jo ikke så veldig morsomme, men det setter jeg jo pris på, at det er det. Jeg leste den veldig fort, fordi man blir dratt inn i den, og det var vanskelig å lese med bremsene på, som jeg prøver å gjøre nå i Ungdommens Kritikerpris. Den var kaotisk, men likevel litt morsom. For eksempel får vi høre hvordan hun gjør når hun skriver den sms'en til vennene sine. Så skriver hun sånn, jeg skriver, og så begynner hun på en setning, og så tar jeg bort det. Og så legger jeg til noe, og tar bort sånn, og det der å følge hele den prosessen frem og tilbake i redigeringen av den teksten, hvor du ser hva hun egentlig mener, men hvordan hun da modererer seg, så det skal høres greit ut. Det var veldig morsomt. Det er utrolig mange kontraster, overdrivelser. Det er en dramaturgi her også, som jeg ikke har tenkt å gå sånn i detalj her nå. Og elevene mine skal jo heller ikke akkurat analysere teksten. De skal være kritikere, så hva likte de og hva likte de ikke? Og jeg er som vanlig veldig spent på hva de mener. Og siden det er veldig tidlig i prosjektet, så vet jeg ikke så mye om det enda. Jeg vet at jenta i klassen leser den, og at hun liker den. Men vi har ikke fått snakket så mye om den enda. Jeg tror at jeg skal avslutte denne lille omtalen med å sitere Martha Norheim i NRK, som er en alletiders litteraturanmelder. Fordi jeg pleier å tenke når jeg skal lage disse bokomtalene i videoform, så skal jeg ikke lese for mye anmeldelser hva andre mener først. Men her kjente jeg at her måtte jeg støtte meg på noen, fordi det var en sånn kaos å være inne i. Og hun sier da på slutten av sin anmeldelse at for 50 år siden
så ville denne boka vært et svik mot kvinnesolidariteten. For 100 år siden ville den vært komplett uforståelig, men i dag er den høyst relevant. Og det tenker jeg kan være en liten sånn, ja, hva tenker du om det, hvis du leser boka eller ser teateret? Det er interessant, og det er et artig, en artig vinkel å ha inn i denne boka, så kan man diskutere litt kjønnsroller og beskrivelser av de forskjellige kjønna i litteraturen. Men med ordet da til Martha Norheim, så har jeg tenkt å takke for meg og begynne å lese neste bok. Så takk for meg i dag.